Fredrik, på torsdag venter Stavanger, og du har skrevet et innlegg på klan.no om oppfordring om å komme og støtte laget. Ja, nei, selvfølgelig håper vi på at flest mulig kommer og støtter oss. Vi håper jo på masse folk. Stavanger er et tøff kamp. Vi trenger den støtten vi kan få, den hjelpen vi kan få. Du kaller kampen for et hatoppgjør. Ja, men det er jo blitt det. Vi har jo møttes, jeg har ikke telling her, men vi har sikkert møttes 30 ganger de siste bare et par årene, og to finaler på rad, og vært nummer 1 og 2 med unntak av i fjor, da, så at det er en hatoppgjør, det føles helt riktig å si det. Stavanger er serieleder, kanskje som forventet, men dere er i en veldig god flyt, og med en sterk laginnsats, så skal du holde til 3 poeng på Jordal her også. Ja, selvfølgelig Stavanger er bra lag, de er vel litt favoritter på forhånd, men vi skal nok bite godt fra oss, så ja, jeg er ganske sikker på at vi kommer til å gjøre det bra. Follestad, i morgen så braker det løs her på Jordal Amfi, det blir toppoppgjør mellom Vålerenga og Stavanger, og det var det kanskje ikke mange som hadde ventet i forkant av årets sesong. Nei, toppoppgjør var det nok ikke mange som trodde på da vi så at vi skulle spille mot Stavanger i morgen, men sånn har det blitt, og vi er fornøyde. Dere har gjort det bra de siste kampene. 4 seire på rad nå, det lover bra inn mot Stavanger-kampen. Ja, 4 på rad er fint det. Så vi gleder oss til matchen i morgen og er inne i en bra stim, så vi er klare. Hva vil du si til supporterne for å få dem til å komme hit og støtte dere? Ja, det er ikke noen grunn til å være hjemme nå. Vålerenga i dytten og Stavanger på besøk, da er det bare å komme seg på kamp.